Og denne har Fossum stygt tap I dag, til tross for en fin avslutning på forsesongen. Her var ikke den starten du ville ha, ville jeg vente. Nei, det var det ikke. Vi visste jo at det kom til å bli tøft mot Blink. Det jo, jeg har sagt det hele tiden, at jeg synes jo at det det klart beste laget I avdelingen. Men her ble så stygt etter hvert at det var pinlig. For starten deres var bra. Starten var bra fram til utligningen på 1-1, og så når det kommer 2-3 da, så klarer vi ikke å komme ut I andre omgangen og ta tak I det som vi tenkte, og så mister vi ballen, og så slurver vi det defensive, og så blir det fryktelig stygt til slutt. Altså. Og lærer til Stjørdals Blink, som spiller godt og har stor fart og alt det fremover der, men den prestasjonen våres, det holder ikke mål, rett og slett. Men det vel noe du kan slitt med før, og enkle baklengs, forstår vi? Ja da, vi har jo gjort store utskiftinger I den bakre fireren vi, både før sesongen og I sesongen, så klart den fireren vår, den jo ikke helt svanspilt. Nå må vi ned med Thomas Sivertsen, ikke sant, på slutten I dag. Men vi spiller på oss litt for mye brudd, og litt naiv kanskje I måten vi spiller på det, spesielt utover kampen I dag. Så det ble rett og slett bare tussig og trist? Ja, rett og slett. Tussig og trist og pinlig.